Var det kallt i den? Nej. Hedda! Hvor Hedda? Du, Jori! Hva gjør han? Jeg klipper, you know what I mean. Hedda, hopp uti. Det er bra med beina dine. Det er så jævlig. Det er sånn typisk å kysse opp beina mine. Går det bra? Å, kysse stikker deg noen ganger. Hun er så dum nå. Kalt! Ja, gjerne. Bam! Okay, hey, Trippin! Ja, jeg kan... Det er jævlig kaldt. Jeg måtte sitte ute i Ole, kom igjen da. Bade! Ja, kom igjen, Ole! Woo! Det är ju varmt då, hallå! Som badevannstemperatur. Oh my gosh! Kom igen nu, Ola! Malia! Oh god!